Nei, jeg bare starter igjen da. Det er jo det som vi ser, akkurat det vi ser på nå, hvis du husker sightseeing-tur, så tok vi en sånn liten time-out i den løypa og så på oversikt over det profetiske ord, husker du det? Vi så profeten, og så så vi de fjelltoppene. Og da leste vi de to skriftstedene her, fordi at det beskriver litt hvordan det var for disse profetene. Så jeg bare tar det... Vi startet jo på den første Peter 1, 10-12 her i sted, men jeg tar den en gang til. Om denne frelsen har profetene grundig undersøkt og gransket de som profeterte om den nåde som skulle komme til dere, i det de gransket etter hvilken eller hva slags tid Kristi ånd som var i dem, viste til da han på forhånd vitnet om Kristi lidelser og herligheten som skulle følge deretter. Det var jo en lang setning. Men der, du vet at det Kristi ånd som var i dem vitna og viste til noe som profetene etterpå, etter at de hadde formidlet ordet, prøvde å granske hva er jeg har skrivet. Det er det som står her. De skjønte ikke selv hva de formidlet, så de spyr ut ord, og så liksom, oi, hva er jeg sier, liksom? Hva er jeg har sagt? Jeg tok et sånt eksempel fra kunstverdenen, vet du, hvor du har da abstrakt kunst kontra figurativ. Det er egentlig en ganske bra bilde på verbal inspirasjon kontra personal inspirasjon. Personal inspirasjon, da er det, de har gjort opplevelser, de utformer selv med sine egne ord, og har en tanke i forhold til hva de skal formidle, ikke sant? Og det kan sammenlignes med figurativ kunst, da. Henger du på i bildet her? Når jeg skal lage et bilde, så er det ofte at jeg tenker jo ut, har jo en idé på forhånd før jeg starter bildet, ikke sant? Og så jobber jeg ut fra en plan. Og for å få til det jeg har tenkt ut. Det er, liksom, kan sammenlignes med denne personalinspirasjonsteorien. Hvor det er liksom, jeg med mine egne ord formulerer hva jeg prøver å si. Mens verbalinspirasjonsgreia, overført da til kunstverdenen, så er det omtrent som abstrakt kunst. Hvor kunstneren da står foran et lerret, og så venter han på inspirasjon, og så liksom... Bare et eller annet, ikke sant? Gå berserk på det lerretet. Og det, ja. Og lager et eller annet fargeklatte, liksom. Og så liksom, stopper du, liksom, nå ser det spennende ut. Men hva er det for noe, liksom? Nei, hva ser du? Hva ser du, liksom? Hva får du ut av det? Så det er ofte at de kunstnerne aldri vil si hva de har tenkt, liksom. Nei, hva? Det står på egne bein. Den fungerer. Den holder seg selv oppe. Altså, har jeg fått dratt noen historier fra kunst- og håndverksskolen? Har ikke det? Så du hører noen... nå er det så tungt og heavy hele opplegget her, så du må ha litt tull og tøys da. Nei, dette er bare tull og tøys, men det er... kan jo prøve å åndeliggjøre det også. Jeg kan finne hva det tror, vet du, liksom. Nei, du vet at når du da går på kunst- og håndverksskolen, så har du forskjellige typer folk, ikke sant? Du har da folk som er... veldig kunstnertyper, og jeg snakker ofte nedsettende i forhold til kunstbegrepet, og ikke misforstå meg da, jeg respekterer kunsten, og jeg har stor respekt for alt det, men det er veldig mye av det tankegodset og måten å være på, som ikke provoserer meg, men som jeg nesten bare ler litt av. Altså på kunst- og håndverksskolen, når jeg gikk der, ikke sant, så skulle alle kunstnerne der skulle være så spesielle, finne i sin egen stil, og vet du hva det endte med? Alle så like ut. Det er lilla skjerf og froskegrønn strømpebukse, og en av sånn knall lilla greie, altså du ser det som en sånn sosialist fra 70-tallet, ikke sant, hele gjengen. Og så finne sin egen stil, og jeg kom der i dongerebukse og t-skjorte, og jeg var den som skilte meg mest ut. Skjønner du? Altså det er liksom noe med det. Og en kunstner, ikke sant, nei, helt, har ikke klokke, er ikke underlagt noe, er helt fri, anarkist, liksom. Og det er ikke jeg, vet du, for jeg er høyrevridd. Ikke sant? Hvis jeg sier at jeg kommer klokka 7, så kommer jeg klokka 7. Du kan stole på det jeg sier. Jeg henger på. Ja, du er jo sånn kunstner, Ariel. Nei, det er så langt unna som mulig. Det eneste med meg som minner om kunstner, da, er det bustete håret. Det er det eneste. Ellers er jeg helt anti. Men jeg driver med bilder, jeg driver med kontraster, farger, form, prøver å skape stemninger. Men jeg er ikke kunstner i den forstand at jeg er en fjern type. Men i hvert fall da, du kan tenke deg at når jeg kom på kunst- og håndverksskolen, så møter du på en måte
en helt massiv kultur som bare svada, ikke sant? Så du klar for å høre noen veldig tullehistorier? Det var så helt idiotisk, men det er bare tull, alt sammen. Bare tull. Men de vil jo selvfølgelig ikke si det, at dette er tull, men ut fra mitt subjektive ståsted så det helt idioti, vet du. Men da det sånn, første året som vi kom på kunst- og håndverksskolen, så tenkte jeg at jeg skulle prøve å bli litt kjent med en eller annen sånn type da. Der sitter jeg i olabuksa og t-skjorta, så setter jeg meg ned med en gutt i kantina, ikke sant? Og så liksom, jeg spilte fotball og driver liksom sånn. Så spør jeg han, så sitter han sånn og røyker, han ser meg. Blikket bare i øya mine hele tiden, ikke sant? Så blåser han røyken inn i ansiktet på meg, ikke sant? Sånn psyko, ikke sant? Og jeg liksom, hva gjør vi nå liksom? Driver du med noe annet ved siden av å gå på kunst- og håndverksskolen, liksom, sier jeg da. Jeg danse. Han var trønder da. Altså, danse, altså jeg spiller fotball rølp, ikke sant, og ut på disco på kvelden og alt det der. Han drev med ballettdans, ikke sant? Og jeg har aldri møtt, men liksom, jeg danser, og så liksom punktum. Da sitter vi 20 timer, han sitter der, og så var det helt sånn, liksom sånn, er du nettopp slipper ut fra et institusjon eller et eller annet, altså hva er... Men jeg har jo satt meg ned og prøvd å være hyggelig, jeg har ikke noe å prate om, ikke sant? Jeg danser punktum, og så blåser han røyk i ansiktet på meg. Men det var bare liksom en første dag på skolen, hvor jeg liksom tenker jeg må prøve å være litt sosial og skape hyggelig stemme. Det var totalt helt fjernt, ikke sant? Men da det sånn at første året på kunst- og håndverksskolen, så vi alle klassene blandet. Malerlinja, tekstil, stofftrykk, metalllinje, grafisk design, illustrasjon, som jeg da gikk. Det blandet klasser, så du treffer da veldig mye av disse kunsttypene. Og da hadde vi noe som het frihåndstegning. Og da var det sånn at vi skulle jobbe med en oppgave da en hel uke. Da det sånn at det er kun det du holder på med. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Og jobbe med forskjellige tegneteknikker. Skal du lage en collage av det, altså et slags bilde hvor du setter dette sammen. Og så skal du på en måte etter hvert sånn en sånn oppgave da, som varer i en uke, eller to uker, eller tre uker, så henger vi opp tingene i gangen. Og så kommer da professorer og så det såkalt lærde folk. Det er liksom keiserens nye klær på en måte da, kommer. Og så skal vi bedømme dette, og vi snakker om hver elevs arbeid, da. Det er kritikk, og folk sitter der og griner, og de blir på en måte kritisert, og liksom, det er nesten sånn noen begynner å slåss, og så er det veldig sånn sårt, for du har liksom gitt hjertet ditt inn i dette verket, og så skal alle sitte og bedømme det du har gjort, ikke sant? Det er veldig sånn sårbart på en måte, da. Er du med her? Og så, når vi da får en sånn oppgave, så det er klart, da er jeg sånn at da bruker jeg gråblyant, jeg bruker pennesplitt, kullstift, fargeblyanter, litt oljemaling, prøver litt forskjellige teknikker. Og vi holder på med dette kanskje i to, jeg lurer på om dette var en uke vi hadde, en eller to uker. Husker ikke noe, Isen. Ja, samme del. Men i hvert fall, da det han ene som går i klassen, han er jo liksom, han kjenner at dette begrenser hans kreative greier, ikke sant? Så han snakker jo da med disse professorene og får lov til å være borte fra skolen i den tida som vi har den oppgaven her. Så han stikker, ser han ikke, ikke sant? Og så mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, og så kommer liksom fredagen, og vi driver gjøklar for å henge opp da. Og da kommer han tilbake på skolen, og da har han en bærepose. En bærepose. For han har vært på vei til skolen da, har han vært innom en byggeplass, hvor han fant noen sånn bølgepapp-greie, og noen utbrente kullrester, og noen sånne rester av noen maling. Så han rydder unna stoler og boler på skolen, legger ut en sånn der, du har en sånn pappplate som har sånn bølgegreie. Så tar han maling og tømmer oppå, så kler han av seg. Så går han barbeint rundt og går rundt oppå den, og så tar han litt av den utbrente kullbiten og gjør sånn. Og så henger den lefsa opp på veggen. Og det, cirka 30 sekunder tok det. Demonstrativt for hele klassen. Og så henger vi dette opp, og der ene etter det andre. Og så kommer jo disse professorene, de har jo ikke sett det som skjedde inne i klassen, ikke sant?
Så det fra forskjellige avdelinger, 3-4 stykker. Og så går vi gjennom det ene etter det andre, kanskje 15 stykker i klassen, og det tar hele dagen, ikke sant? På å gå gjennom, vi bruker lang tid på hver. Og så kommer vi til mine greier, og folk sier noe om det, ikke sant? Og, både positivt og negativt. Og så kommer vi til hans greie. Som er da den bølgepapp-greia, og noen fotavtrykk, og så en kull-greie som er rundt der. Og så liksom, så spennende, så frigjort. Og så var det ei da, hun var fra Nord-Norge uten at det har noe dypere mening. Så sier hun, den står der. Den står der. Skjønner du hva jeg mener når jeg sier, jeg skjønte, jeg kan det språket som jeg vet nøyaktig hva hun mente. Den står der. Nei, den er nok i seg selv. Den prøver ikke å være noe annet enn det den er. Det er en sirkulær, selvoppholdende form. Den går ikke ut over seg selv, den holder seg selv oppe. Den er nok i seg selv, den står der som et uttrykk og prøver ikke å være noe annet enn det den er. Helt svada, ikke sant? Det er bare tull. Keiserens nye klær. Så interessant, så spennende, så frigjort. Han har bare hatt fri en uke, rasket med seg noen skrap fra en byggeplass, og så lagde det greiene. Og så snakker man om dette som om det var noe helt unikt, liksom. Men jeg vet ikke, du synes kanskje jeg er nedlatende? Ja, det er jeg, og det er med rette. For det er jo... Hvor blir det av sånne kunstnertyper? Nei, enten havner de på Rema 1000 og sitter i kassa resten av livet, eller så er det sånn at keiserens nye klær og kunstmafian i Norge fremhever dette, og så får de et navn, og så kjøper folk det, ikke på grunn av at det er verdt noe i seg selv, men på grunn av det navnet. Det er det liksom, du lager en boble rundt det navnet, ikke sant? Er det noen som skjønner hva jeg snakker om nå? Ja. Men da snakker vi samme språk. En annen gang så var det da, vi skulle ha da, utforske, hva skal jeg si, det var vel, hva var det, jeg husker ikke hva det emnet eller tema var, men der sitter hele klassen og jobber, ikke sant? Og så var det da, jeg lurer på om det var han samme typen, ja. Da var det 3 uker, han har vært av fri i 3 uker, ikke sant? Og så var det jo visuelt, altså tegne, malegreier, men han synes jo det er veldig begrensende med å tegne på papir, ikke sant? Så han kommer da, hør hva jeg sier, han kommer med 3 kjepp. Som har surret noen ståltråd rundt. Og så har den brent litt på den ene enden. 3 sånne kjepper som ligger der. Og igjen er det den keiserens nye klær. Man sitter og utlegger så fantastisk altså spennende og frigjort, ikke sant? Og så kommer en annen lærer gående fra, det er sånne ganger, ikke sant, som er 50 meter lange, med sånn 3 meter rundt taket og sånn ekko. Du hører det liksom, når noen begynner å gå 50 meter, så tar det lang tid for den personen kommer opp her, ikke sant? Og der er det kanskje 15-20 stykker som sitter og ligger og rundt stoler og greier. Og så må han gå over alle folkene, ikke sant, for å komme forbi og skulle på toalettet som er 50 meter den veien, ikke sant, gjennom disse korridorene. Og så i det han da går forbi, og vi, da er det sånn at når han kommer så stopper alle å snakke, ikke sant, for at det liksom bare venter til han har gått forbi. Og da har disse professorene lagt ut om hvor liksom... Hva skal jeg si? Så fantasifullt det var med sånn kjepp med noen ståltråd rundt, ikke sant? Som han har brukt 3 uker på. Og så sier han her liksom, gå for meg, han vet jo ikke hva vi har pratet om. Så teltplugger? Og så går han bare videre. Og det her forårsaket et ramaskrik. Blant en del av de jentene, de begynte å grine. De ble provosert over at noen kunne være så nedlatende overfor et sånt åndsverk som han har lagt hjertet sitt inn i, ikke sant? Jeg synes det bare var morsomt. Helt vanvittig. Det var sånn... Hva var det? Fly? Nei, det var veldig sånn rare personligheter også, ikke sant? De har veldig rare etternavn også. Merkelig nok, sånne kunstnere, kunstnertyper. Hva er en som heter Mack? Så var det en som het Figur, heter navn, Mack Figur og Trapp. Mack Figur og Trapp, du kan tenke deg et reklamebyrå, det er Mack Figur og Trapp. De helt fatta meg til for dem, Mack Figur og Trapp, det heter de. Et heternavn da. Og hva er jeg da? Det var sånn
som jeg akkurat sa, toalettet var litt langt borte i gangen, så var det noen som låste seg inne på skolen. Vi fikk være på skolen hele natta, jobbe, men da ble døra låst ut, og da var det nødt til å være der til morgenen, eller så gikk brandalarmen eller tyverisikring eller et eller annet. Svært bygg, ikke sant? Det flere etasjer, og da var det ei i klassen som hun hadde jobbet hele natta, vært på skolen da. Og når vi kom på skolen, så vet du, sånn vask som sånn der skrå, litt sånn stor metallgreie, som det ofte på skoler. Den lå på gulvet, mursteiner hadde raset ut fra veggen, og gipsplater lå strødd. Og så var det noen vann og søl på gulvet der. Og liksom, hun hadde vært på byen en gang, og så hadde hun tatt på sminke, og så kom hun hjem, og så orket ikke å ta sminke. Hun klippet seg øyevippa, vet du. Og hun kjøpte seg en ny, sånn skjorte, ikke sant? Og så hadde hun sittet og tegnet, og så fått en bitteliten svart prikk. Da tok hun søla svarte prikker over hele skjorta. Og, ja. Men i hvert fall, hvorfor lå den vasken på gulvet? Nei, hun hadde ikke orket å gå på do bort i gangen, så hun hadde satt seg opp i vasken. Og tisset på hele greia. Og det var jo selvfølgelig den mest naturlige ting i verden for henne. Hva er det som har skjedd da? Jeg måtte tisse. Det var ikke noe problem for henne det, at den hadde rasende, ikke sant? Helt, altså de kom stort sett fra Steinerskolen. Folk fra Steinerskolen. Det er liksom helt, ikke totalt, vet ikke noen klokke, tider, timer, forholde seg til autoriteter, eller å innordne seg i noe system. Det er helt sånn fritt, ikke sant? Kan du tenke deg å slippe meg inn en sånn type som meg inn på et sånt sted som det? Det må bli trøbbel, vet du. Så var, når vi hadde sånn vi var sånn malegreie, eller broren min og jeg, vi maler jo da figurativt, og det ble jeg sett ned på, ikke sant? Da er du bunnet, ikke sant? Du er intolerant, du er låst fast, du sitter fast, du er ikke fri. Så jo mer utflytende og abstrakt det er, jo bedre er det, liksom. Så når jeg kom til mitt maleri og broren min sin, lærerne ville ikke kommentere det. Det der vil jeg ikke kommentere, vi hopper over. Ja, det er helt bevisst, liksom, nei. Det er jo ikke snakk om, det er så totalt og uinteressant, det vil jeg ikke snakke om. Så det var, ja. Men det var 4,5 år med veldig mye rart, da. Men hvorfor sier jeg det her? Nei, jeg skal finne en ordentlig betydning. Det finner jeg sikkert hvis jeg tenker meg om, men mer sånn, jo, vi snakker om abstrakt kontra figurativt, det er det vi snakker om. Og det profetiske ord er jo da abstrakt i den forstand, at du bare spyr ut et eller annet, hva er det liksom? Nei, du gransker etterpå og ser hva det er. Du ser her også, ja, 2. Peter 1, kommer tilbake til det det dreier seg om her, 2. Peter 1, 19-21. Desto fastere har vi det profetiske ord, som dere gjør vel i å holde fast på, som på et lys som skinner på et mørkt sted, inntil dagen gryr, og morgenstjernen går opp i deres hjerter, da dere først og fremst vet dette, at ikke noen profeti i skriften er gitt til egen fortolkning. For aldri er noen profeti kommet fram ved et menneskes vilje, men Guds hellige mennesker talte, drevet av den hellige ånd. Så her åpenbares igjen Peters bibelsyn, ikke sant? Det er jo Peter som formidler dette her, og du ser hans syn på det profetiske ordet. Og profetisk, Moses er profetisk, salmen er profetisk, profeten er selvfølgelig profetisk. Altså, de snakker jo om Guds ord her. De snakker jo om det gamle testamentet, at det er drevet fram av den hellige ånd. Og Jesus har jo da sagt til Peter, før mine får, våkne mine får. Og det er den oppgaven de har, ikke sant, i Apostlenes gjerning 6 år. Bli ved i ordets og bønnens tjeneste, ordets tjeneste, som de definerer av apostlene om seg selv. Så de satt noen andre da til den daglige brødutdelingen, Philip og Stefanus og en del andre. Men da vil du også se her Daniel, vet du, som, han er jo en av de da, som formidler dette ordet. Han beskriver da fra sin side hvordan dette da opplevdes. Jeg hørte, men jeg forsto ikke. Så sa jeg, min herre, hva blir avslutningen på dette? Han sa, gå nå, Daniel, for ordene skal være skjult og forseglet inntil endetiden. Og det her forklarer jo deg og meg da noe om det profetiske ordet i forhold til endetiden. Og vi lever jo nærmere endetiden enn noen, ikke sant? Og det profetiske ordet blir, vi så akkurat Peter sa det, blir klarere og klarere etter som det nærmer seg høylyst da. Så det ordet som da snakker om Jesu gjenkomst og endetidstegnet, altså det er jo, er det noen gang det har vært interessant å studere, så er det jo nå, bare for å ha sagt det.
Og det er noe her at det ligger et overnaturlig dekke over det profetiske ordet inntil endetiden. Altså er det ord her som på slutten av vår tidsalder kommer til å bli åpenbart mer og mer, og bli tydelig for de troende. Da. Så det er bare hive inn i forhold til at det er interessant med endetiden, og at Bibelen har veldig mye å si om det. Ok. Da tar vi oppsummeringen her, vet du, og da, sånn som jeg gjorde det i stad, så leser vi da først hva Jesus sier, for at nå har vi gått gjennom hva Jesus sier, og hva han har autorisert, de første kristne og alt det her, men ja, bare la meg gå gjennom lista. Ordet i Gamle Testamentet ble formidlet på overnaturlig måte. Det har vi sett, Lukas 24, ikke sant? Det er meg det har skrevet om, lov profetene skriftene, la ut for dem alt det som er skrevet om han selv i alle skriftene. Det er formidlet på en overnaturlig måte. Jeg går god for Moses. Hør hva han sier om inspirasjonsmetoden. Over 2500 ganger hevder mine venner i Gamle Testamentet at det er Guds ord de formidler. Altså det er, nå legger jeg disse ordene i Jesu munn, du skjønner det. Men du må jo bedømme om jeg vrangtolker og mistolker Jesus her, eller om jeg bare er lydig. Men du skjønner at jeg er lydig, vet du. De disiplene du møter i Nytestamentet reflekterer mitt eget bibelsyn. Peter er den personen jeg valgte til å lede den første menigheten. Legg merke til hans bibelsyn. Hele menigheten hadde det samme bibelsynet som meg og Peter. Jeg stadfester mitt ord. Paulus var mitt redskap til å få motta og formidle åpenbaring. Hans oppdrag var blant annet å fullføre mitt ord, og han tjente meg ved å tro på hele Bibelen, og at hvert ord i den er innåndet av Gud. Jeg selv var til stede i forfatterne i Gamle Testamentet, og talte. Daniel forklarer selv hvordan det var å formidle dette ordet. Henger du på her? Det er liksom, ja, en løype her. Altså, det er ordene i Gamle Testamentet som er inspirert. Forfatterne var kun kanaler som den hellige ånd talte igjennom. Det er en fokus på ord og ikke tanker. Vi har et solid fundament for troen på Gamle Testamentet. Hva med Nytestamentets inspirasjon? Jeg har opplevd, jeg vet ikke om du har den opplevelsen nå, da, i år, men tidligere år så er det da folk som i utgangspunktet har hatt en tro på det Nye Testamentet, for der er Jesus, og der formidles frelse til hele verden, og liksom der blir jo evangeliet åpenbart. Men det Gamle Testamentet har man liksom litt utfordring, hva skal jeg si, utfordrende med å tro, da. Mens når vi har tatt den runden her nå, så har man jo fått en, hva skal jeg si, kommer ikke utenom troen på det Gamle Testamentet på en måte. Så det er den massive argumentasjonen fra Jesus og de første kristne og alt det her, så at det nå er det nesten sånn at troen på det Nye Testamentet, er det på samme måte liksom? Er det like sterkt argumentert som troen på det Gamle Testamentet? Er du med her i problemstillingen? For nå har vi sett en massiv greie i forhold til Gamle Testamentet. Hva med det Nye Testamentets inspirasjon? Og da går vi videre her, vet du, for nå har vi kommet opp til camp 2, vet du. Hva ser du her? På topp, der ser du toppen på den der filmen. Inne i den kuppelen så får du full åpenbaring, og nå begynner du å se god utsikt her. Vi ser langt utover havet her, vet du. Og vi... Nå er, som jeg har sagt hele veien her, Jesus er jo med oss hele veien. Det er ikke så, som jeg sier, han er ikke igjen i base camp eller i camp 1. Han er også her i camp 2, hvis du skjønner. Han, det er han som skal si noe nå om det Nye Testamentets ord. Det Nye Testamentets inspirasjon. Og da er det noe vi skal se her som gjelder... Bare først vil jeg si at det jeg skal peke på nå er først og fremst et fenomen. Ikke heng deg opp nå i at dette står i den sammenhengen det står. Jeg vil bare peke på et fenomen som gjelder her. Matteus 10, vers 18-20. Han sier da til sine disipler da, dere skal bli ført fram for landshøvdinger og konger for min skyld, som et vitnesbyrd for dem og for hedningene. Men når de overgir dere, skal dere ikke være bekymret for hvordan dere skal tale eller hva dere skal si, for det skal bli gitt dere i samme stund hva dere skal si. Det er ikke dere som taler, men den som taler i dere er deres fars ånd. Hør her nå, dette er en beskrivelse av den verbale inspirasjonsgreia. Gud er til stede og formidler ord. Jesus sier her at dette er et fenomen som også kommer til å være i virksomhet i den nye pakt.
Og som jeg sier, her står det jo i forbindelse med forfølgelse. Ikke heng deg opp i det, jeg bare peker på at Jesus sier at dette er et fenomen som kommer til å gjelde også i den nye pakt. Nemlig dette fenomenet at det er ikke du som snakker, det er deres fars ånd. Det er min fars ånd som er i dere og taler. Dere er et tomt redskap som jeg tar bolig og prater gjennom dere. Det er det han sier her. Lukas 21 også, 12-15. Før alt dette skjer, skal de legge hånd på dere og forfølge dere og overgi dere til synagoger og fengsler. Dere skal bli ført framfor konger og landshøvdinger for mitt navns skyld. Men det skal bli en anledning for dere til å avlegge vitnesbyrd. Derfor skal dere legge dere på hjertet at dere ikke på forhånd skal tenke på hva dere skal svare. Ikke personal, ikke figurativ kunst. Stå der uten å vite noen ting om spørsmål. Ikke tenk ut noe glupt svar. For jeg skal gi dere tale og visdom som ingen av motstanderne deres skal være i stand til å motsi eller å stå imot. Du ser her at dette er nøyaktig en beskrivelse av det som jeg mener å se, at det er denne måten hele det gamle testamentet har blitt til på. Guds ånd var i profeten, talte, og de etterpå prøver å finne. De tenkte ikke ut på forhånd nødvendigvis hva de skulle skrive. Dette er inspirert av Gud. Det er ikke dere som taler, det er deres fars ånd. Du er enig av at dette er noe Jesus sier kommer til å være gjeldende i den nye pakt? Du sier jo det, i forhold til forfølgelse. Men da er det et interessant tankeeksperiment her. Disse folka som Jesus snakker til her, apostlene, disiplene, de er jo frelst. De er jo på vei til himmelen, og de kommer til å lide martyrdøden hele gjengen, bortsett fra Johannes da. Så blir de jo drept alle sammen for sin tro. Men de er jo på vei til himmelen. Så hvis jeg var Gud, nå er ikke jeg det da, det skjønner du jo, men hvis jeg var Gud, så hadde jeg vært nesten mer interessert i at dette skulle skje når evangeliet ble forkynt til ufrelste mennesker. Er du med? Gud ønsker at alle mennesker skal bli frelst. Jeg ville vært nesten mer interessert i at min fars ånd var i virksomhet når evangeliet gikk ut da, til verden, enten det gjelder gjennom brever eller gjelder gjennom forkynnelse. Vi skal bare gi deg, jeg kommer til noe mer, si noe mer om det straks. Bare ta det her. Johannes 16, 12-15. Jesus da sier, jeg har mye mer å si dere, enda mye mer å si dere, men dere kan ikke bære det nå. Det har litt med det ordet som kommer til å bli åpenbart, vet du. Det jeg har å si, det er for kraftig for dere, dere kommer ikke til å tåle det. Men når han, sannheten, sånn kommer, skal han veilede dere til hele sannheten. Altså, Jesus her autoriserer sine apostler. Dere skal motta hele sannheten. Dere kommer til å motta mer Guds ord enn det jeg har formidlet. Så du ser her at Jesus har lagt sin hånd på de gamle testamentlige profetene, loven, profeten, skriftene, Moses, alle sammen. Og han gjør det samme med disiplene. Dere skal bli veiledet til hele sannheten. Fullheten av Guds ord ligger egentlig i det. For han skal ikke tale ut fra seg selv, altså talsmannen den hellige ånd, men det han hører skal han tale, han skal forkynne dere de ting som skal komme. Han skal herliggjøre meg, for han skal ta det som er mitt og forkynne for dere. Han skal ta mitt ord og forkynne mitt ord for dere, og dere skal igjen videreformidle det. Det er det som ligger innbakt i det her. Alt det som Faderen har er mitt, derfor sa jeg at han skal ta det som er mitt og forkynne for dere. Så Jesus også da, på samme måte som den gamle testamentlige forfatterne, autoriserer sine apostler til å formidle ord. Så er det en interessant ting da, som jeg tilbake til det her som jeg sa, at som jeg mener da, at hvis Gud er interessert i at dette skal være i virksomhet når disiplene blir stilt fram og forsvarer sin tro, så hvor mye mer da når evangeliet blir forkynt? Og her er det en ting som jeg synes er veldig interessant i forhold til det vi prater om nå. Det er det at i Galaterne 1, så snakker Paulus om at jeg har mottatt evangeliet fra Jesus selv. Jeg har ikke hørt det fra noen menneske. Jeg fikk det ved åpenbaring, sier jeg. Paulus hørte evangeliet direkte fra Jesus selv, liksom. Det er jeg og du og jeg, vi har jo hørt det gjennom mennesker, antar jeg. Eller kom Jesus til deg og forklarte hva han gjorde på korset? Bare, det er ingen, altså, Paulus mottok en åpenbaring fra Jesus selv. Og
Den oppvaringen består av flere ting, men hovedsakelig Jesus døde, ble begravet, sto opp fra de døde, tro på ham, så blir du frelst. Det er evangeliet. I 1. Korinter 15, jeg overga til dere de første ting, at Jesus døde for våre synder etter skriftene, at han ble begravet, sto opp igjen den tredje dag, ble sett av Kefas og de andre apostlene, og så sist av meg, han forklarer om det her i, hvis dere står fast i dette ordet, blir dere frelst. Det er essensen av evangeliet, ikke sant? Jesus Kristi død. Likevel så er det sånn at Paulus da, i Efeserne 6, vers 18-20, ber om forbønn på den måten her. Be alltid med all bønn og påkallelse i ånden, og slik skal dere være våkne med all utåndenhet og påkallelse for alle de hellige. Og be også for meg at det blir gitt meg ord, så jeg kan åpne min munn med frimodighet, for å gjøre kjent hemmeligheten i evangeliet. Det som jeg er sendebud for i en enker, be om at jeg i ham kan forkynne frimodig, slik det er pålagt meg. Be om at det blir gitt meg ord, så jeg kan åpne min munn med frimodighet. Du kan jo lure på, er typen så senil at den har glemt evangeliet? Jesus døde, ble begravet og stod opp i en tro på ham, så blir det frelst. Det er evangeliet. Er det sånn at han må bli minnet om det for hver gang? Han har jo hørt evangeliet direkte fra Jesus selv. Og så hør hva jeg sier nå. Det som Paulus ber om, det er be om at denne verbalgreia, hvor Guds ånd som er i meg, gir meg ord der og da, så jeg med frimodighet kan forkynne evangeliet. Han ber om at denne verbalinspirasjonsgreia pågår hver gang han steller seg fram. Han driver ikke å forberede seg så han forkynner ut fra et manus. Nei, han har jo alt i seg, ikke sant? Det er likevel noe med det øyeblikkets inspirasjon som han ber om at må skje hver gang. Det er nøyaktig det som du vil se han, Jesus sier i forhold til når de blir fremstilt for synagogeopplegg og blir forfulgt for Jesu Kristi navns skyld. Legg dere på hjertet at dere ikke på forhånd skal tenke ut hva dere skal si, for at det er min fars ånd som skal tale gjennom dere. Det er det Paulus ber skal skje hver gang evangeliet går ut, selv om han altså vet hva evangeliet er. Ser du det? At dette er et fenomen som er vel så gjeldende viktig da i formidlingen av det nytestamentlige ordet. Hvis vi også ser 1. Korinter 2, det tok vi litt i stad, så jeg bare hopper litt, eller vi kan lese hele sammenhengens skyld da. 10-14. Gud har åpenbart det for oss ved sin ånd, for ånden ransaker alle ting, ja, også Guds dybder. For hvilket menneske kjenner det som hører et menneske til, uten menneskets ånd som er i ham? Slik er det heller ingen som kjenner det som hører Gud til, uten Guds ånd. Men vi har ikke fått verdens ånd, men det er ånd som er av Gud, for at vi skal kjenne det som har nådd deg blitt gitt hos av Gud. Og så kommer det her. Dette taler vi også om, ikke med ord som menneskelig visdom lærer, men med ord som den hellige ånd lærer, i det vi tolker åndelige ting med åndelige ord. Og så Paulus sier at dette formidler vi med åndelige ord, med ord som den hellige ånd lærer. Altså det er en annen måte å si at dette formidler vi gjennom Guds ord, gjennom Guds inspirerte ord. Men det naturlige mennesket tar ikke imot de ting som hører Guds ånd til, fordi jeg er dårskap for han, han kan heller ikke kjenne dem, for de bedømes ordentlig. 1. Tessalonike 2.13 også. Av denne grunnen takker vi også Gud alltid, for da dere tok imot det Guds ord som dere hørte av oss, så tok dere imot det, ikke som menneskeord, men som det i sannhet er Guds ord, det som også er virksomt i dere som tror. Så de forfatterne selv hevder og påstår at det er Guds ord de kommer med. Jeg har et annet her også i 2. Tessalonike 2, vers 15-17. Stå derfor støtt, brødre, hold fast på de overleveringene dere ble undervist i, enten ved ord eller ved brevet vårt. Han sidestiller de skriftlige, sine egne skrifter, brevene, med det talte ordet. Det er Guds inspirerte ord. Så de påstår altså at brevene er, det er Guds inspirerte ord. Må vår Herre Jesus Kristus selv og vår Gud og Far, han som har elsket oss og gitt oss en evig trøst og godt håp i nåden, trøste dere i hjerter og grunnfeste dere i hele ordet og i all god gjerning. Og da har han akkurat snakket om sine egne ord, ikke sant? Eller det de har formidlet med ord eller i brev, hele ordet. Så han sidestiller dette. Det som tidligere er skrevet i forhold til brevene, det gamle testamentet og sine egne brev. Jeg fikk et spørsmål, eller ikke et spørsmål, det var en som
i dette emnet, ikke her på Bibelskolen, det var et annet sted jeg hadde det her, så var det da en som rakk opp handa og sa det at ja, Peter og Paulus og de andre kristne ville aldri våga å sidestille sine skrifter, eller det ordet de formidlet, med de gammeltestamentlige skriftene. Altså i hans tankegang så var de gammeltestamentlige skriftene i en særstilling når det gjaldt Guds ord. Men hør, hvis jeg hadde vært Gud, og jeg er ikke Gud, skjønner du, som jeg har sagt. Men hvis jeg hadde vært Gud, så hadde jeg vært mye mer interessert i at det nytestamentlige ordet skulle vært inspirert enn det gammeltestamentlige. Det nytestamentlige ordet snakker om Jesus, frelsen til en hel verden. Jesus kom med virkeligheten. Det gammeltestamentlige ordet har bare skygger, profetier, symboler av den frelsen som skulle komme. Mens Jesus og det nye testamentet har i seg virkeligheten. Ser du forskjellen på det? Det gamle testamentet, der er du enda ikke mål. Når Jesus kommer med nåden og sannheten og virkeligheten av tingene, det er jo der ord om korset er en gudskraftig frelse. Så i så måte så burde fokus i forhold til frelsen. Vi bruker hele skriften som sagt, men jeg tenker da at det nytestamentets ord som formidler frelse til hedninger og en hel verden må jo virkelig være det som Gud setter fokus på når evangeliet skal gå ut i en hel verden. Han har jo latt alle hedninger for i tidligere tider fare sin egen vei fra Abraham og helt fram til Jesus stod opp fra døde, og så skal evangeliet ut i hele verden. Da, det er jo da dette virkelig er i behov av å være i funksjon, hvis du skjønner. Og da, siden jeg da vet hva Bibelen sier, vet du, så kunne jeg svare han som sa Peter og Paulus, de første kristne, ville aldri sidestille sine egne skrifter med det gamle testamentlige ordet. Ja, la oss se, hva sier Jesus om saken? Hva sier Guds ord om saken? For han hadde studert teologi, ikke sant? Han hadde lært det der. Hvor kommer det fra, liksom? La oss se hva de første kristne sier selv. Eller Peter sier selv, mine kjære, dette er allerede det andre brevet jeg skriver til dere. I begge brev vil jeg ved påminnelse vekke opp deres rene sinn, for at dere skal minnes både de ord som ble talt på forhånd av de hellige profetene, og budet fra oss, vi som er Herrens og frelserens apostler. Han ville aldri sidestilt sine egne skrifter, ja, det er det han gjør her. Minnes både det ord som tidligere er skrevet, og budet fra oss, vi som er Herrens apostler. Så han kommer ikke der med lua i handa og ikke tenker at dem er noen ting. Nei, vi er utrustet. Vi er autorisert av Gud til å formidle åpenbaring, ikke sant? Så han er, det er nettopp det han gjør da, for å si det, konkludere. Han sidestiller det nytestamentets ord med det gamle testamentet. Så tar vi 2. Peter 3, vers 15-16, for det, sammen med det der så sa han samme typen da, at Paulus, når han formidler ord, så er det jo sånn at han formidler jo ikke ut fra sin, hva skal jeg si, han formidler ut fra sin egen forståelse. Han formidler ut fra sin egen visdom. Det var liksom et argument som også denne typen da kom med. Og da var det fint at vi kunne se hva Bibelen selv sier. 2. Peter 3, 15-16. Regn vår Herres langmodighet som frelse, slik også vår kjære bror Paulus har skrevet til dere, etter den visdom som er gitt ham. Ser du hva som står der? Paulus skriver, formidler ord etter en visdom som er gitt ham av Gud, ikke sant? Det er ikke ut fra en menneske, hvor han sitter hjemme på kjøkkenet og kokler opp en eller annen teologi. Det er en visdom som er gitt ham av Gud. Dette formidler vi også med åndelige ord, som den hellige ånd der, leste vi akkurat i 1. Korinther 2. Så de er ikke sånn at, altså for å si det sånn, de er veldig frimodige med at det vi kommer med er Guds ord. Ved dette blir dere frelst, hvis dere holder fast på dette ordet. De er enten ved tale eller ved brev. Hold fast på det. Så dette er veldig tydelig og klart, en autoritet, og Jesus har jo lagt hånd på seg, men Helligånden skal veilede dere til hele sannheten, og så videre. I disse, bare lese videre, etter den visdom som er gitt ham, i alle brevene sine taler han også om disse ting. Hva da? Taler om det som hører Guds rike til, etter den visdom som er gitt ham. Gud har inspirert disse tingene. I disse brevene er det noen ting som er vanskelig å forstå. Interessant at det er Peter som sier det.
Det kommer jeg tilbake til senere, kanskje. Og de som er ulærde og ubefestete, forvrenger dette, slik de også gjør med de andre skriftene til sin egen undergang. Du ser at det er jo nettopp det de første kristne gjør. De sidestiller sine egne skrifter med det gamle testamentets autoritet, og sier våre skrifter i likhet med de andre skriftene, slik de også gjør med de andre skriftene. Så Paulus også anerkjenner, eller Peter anerkjenner Paulus her, og Paulus sin tjeneste. Mange av noen som prøver å sette Peter og Paulus opp mot hverandre, men de anerkjenner hverandres tjeneste, og Peter her anerkjenner Paulus har fått noe fra Gud som han formidler. Ok, da tar vi konklusjonen også her sånn, på det nye testamentet. På samme måte som i Gamle Testamentet vil det i den nye pakt være et fenomen der Guds ånd taler gjennom mennesker som selv ikke har tenkt ut det de skal si. Den hellige ånd som i den nye pakt vil ta bolig i dere vil være sterkt medvirkende i forhold til å formidle mitt ord. Alle de som skal formidle mitt levende ord er avhengige av min hjelp. Jeg har autorisert og utrustet mine apostler til å formidle og undervise mitt ord, både gjennom tale og gjennom skrifter. Det er på en måte konklusjonen her, i forhold til, eller det er det Jesus har sagt da, gjennom disse skriftestedene vi har sett nå. Jesus har forklart oss hvordan inspirasjonen skjer. Det var ikke Guds tanker apostlene fikk, men Guds ord. Apostlene var Guds utvalgte redskap og kanaler for å formidle hele sannheten, altså Guds ord, med ordentlige ord som den hellige ånd lærer. Gud talte og taler i dag til oss gjennom deres skrifter. Så vi har på en måte Gamle Testamentet, Nye Testamentet. Når er det ringer, er det kvart på. Ok, da rekker vi den siste, for da kommer vi til toppen her. Og det er her noen mener at kunne vi ikke bare tatt heisen opp, tatt helikoptertur opp og landa inn i dette her med en gang, liksom. Nei, men det var noe med det regnestykket, da. Fasiten, ja, greit, men regnestykket, hvorfor tror jeg som jeg tror? Hvorfor har jeg den overbevisningen som jeg har? Nei, det er på grunn av Jesus, på grunn av det han sier, på grunn av de første kristne. Det er en refleksjon her, at alle de forbildene vi har i Bibelen, de har det samme bibelsynet. Så hvem er jeg at jeg liksom skal finne på noe nytt, liksom? Det er liksom bare den tankegangen da, som jeg prøver å slakte. Vel, da er vi inne i kuperen her, og da står det sånn, jeg har laget dette her. Gud, Jesus og den hellige ånd er ett med det ordet som åpenbares i Bibelen. Gud, Jesus og den hellige ånd er ett med det ordet som åpenbares i Bibelen. Vi bare tar noen skriftsteder som underbygger det her. Johannes 1, vers 1-3. I begynnelsen var ordet. Ordet var hos Gud. Ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Alt ble til ved ham, og uten ham ble ingenting til av det som ble til. Du ser Gud, ordet, han, altså Jesus. Johannes 1, 14. Ordet ble kjød. Har du hørt om den Seven Dolly? Har du hørt om den noen gang? Første kloning av et dyr. Jesus er en kloning av Guds ord. Du kan si, ja, den som har sett meg har sett Faderen, sier jo Jesus. Den som har sett meg har sett Guds ord, kan du også si. Du kan ikke skille Jesus og Guds ord. Og da snakker jeg ikke bare om Jesus med rød tekst i det nye testamentet. Jeg snakker om hele skriften. Du kan ikke skille Jesus fra noe av resten av skriften. Da er du ute og kjører, skjønner du. Det blir jo på en måte konklusjonen av den løypa vi har vært gjennom her da. Ord ble kjøtt og bolig blant oss. Vi så hans herlighet, den herlighet som den enbårne har fra Faderen, full av nåde og sannhet. Johannes 10, 13. Jeg og Faderen, vi er ett. Johannes 16, 13-15. Men når hans sannhetens ånd kommer, skal han veilede dere til hele sannheten, for han skal ikke tale ut fra seg selv. Det han hører skal han tale. Han skal ikke ta, for han skal ta det som er mitt, forkynne det for dere. Alt det som Faderen har er mitt. Derfor sa jeg at han skal ta det som er mitt og forkynne det for dere. Vi har sett at Faderen er ett med ordet. Jesus er ett med ordet. Vi vil også se Helligånden er ett med ordet. Helligånden vil aldri si eller lede deg til noe som går på tvers av Guds ord. Det her er noe vi kommer til i morgen. For det er noen som, vi tjener ikke Gud lenger i bokstavens gamle vesen, men i åndens nye. Det er jo noe jeg har pekt på veldig mange ganger.
tjener ikke Gud i bokstavens vesen, men åndens nye vesen. Og da er det noen som tenker, ja, det er bare den hellige ånd. Så de hører en stemme som sier, ja, den hellige ånd synes det er greit, den hellige ånd sa at jeg skulle gå og kline til den typen der, som Gud sa. De hører stemmer i hytt og pine og skylder på Gud, ikke sånn, hellige ånd. Ja, men hør her nå. Guds ord har en høyere autoritet enn det den stemmen du eventuelt måtte kjenne. Den hellige ånd vil aldri si noe som går på tvers av Guds ord. Så hvis den hellige ånd sier noe som ikke stemmer med Guds ord, vel, da er det ikke den hellige ånd. Så det er flere stemmer enn kristen har, men den høyeste autoriteten er Guds ord, sånn, det skrevne Guds ordet. Men det kommer vi til i morgen. Jeg skal ringe nå, så vi bare slutter her, og så fortsetter jeg 10 minutter i morgen på resten av den her toppen da. Ok, men vi kom jo nesten i mål da, men du overlevde fjellklatringen, så ja, da ses vi i morgen.